Ja, da har vi fått satt ut nede i Østfold. Nå blir det å teste litt sjørett. Faen, jeg var usikker i forhold til isforholdet, ass. Altså, alt på en måte ikke avklart enda, for det, de vikene jeg har tenkt å fiske kan faktisk være isbelagt. Så vi får se. Men vi kommer oss i hvert fall ut på. Det bra. Det veldig bra. På spinbait. Faktisk. Åh. Den fin, eller? Det bra vi ikke har hov. Men denne må jo være ordentlig, den. Den må jo være kjempefin, den. Åh, se den! Åh, fy faen! Det spinbait sjørett, det. Åh, fy faen! Hæ? Det må jo være ny PB. Nei. Halen. Tail. Dæven for en fisk! Får du halen, så det helt konge. Men da må du holde hardt, da. Eller går du ut av stangen? Ikke, vær forsiktig med lina. Ikke hold i lina. Ta i halen på den. Ikke hold i lina. Nei. Fy faen, altså. Fy faen. Faen for en fisk! Grattis, da. Fy faen, altså. Han kjører rett på 3 kilo, folkens. 3 fucking kilo, altså. På spinbait. Det faen nesten så jeg begynner å grine. Sjørett på 3 kilo på spinbait. Spybaiting. Fy faen, altså. Ørret på 3 kilo blank. Han lå imellom 2,9 og 3,1 på vekta. Så er det jo, det faen så moro når man velger å prøve nye ting, altså. Det ja. Det er jævlig moro. Det rett og slett drit moro. Det ikke noe annet å si. Så, ja, man blir faktisk litt rørt, faktisk. Helt sprøtt. David, Sunside, in USA. This is because of you. You have shown me, you have been writing, you have tried to learn me about spy fishing, and today a sea trout on 3 kilo. So thanks to you, David.
You're simply the best, better than all the rest. Nei, det ikke sant, men you are great. It's nothing to see about that, and thank you for all the help you have been giving me. Hva tog du den på? Spirit. Første gasset, men bare inn. Oi, oi, oi! Få den hit nå. Oi, den fin. Den kjempefin. Åh! Det kjempefin. Husk at vi tar med oss hoven neste gang. Men den fin den også. Even good. Veldig bra altså. Den tenker jeg vi kan ta med hjemme. Den har gjort moro altså. Får vi se da, Gibben. Veldig bra! Ja. På spyret drukket 6 cm. Første kastet med den fargen. Åhoi! Pang, sa det! Ja. Ja. Takk for oss. Takk for oss. Det ble en bra dag, det. Det var jo ikke så mange fisker, det har vært rød. Ja. Det har det. Den var grei, den. Og fin den din også. Ja. Så vi har ikke noe å klage over. Så over og ut fra...